Siete un bruciano. Yo estoy que me compro los dos y no me siento. Ja, jeg er Ruta. Jeg skal snakke om en ring som jeg fikk av kjæresten min. Ja. Ja, så ringen betyr utrolig mye for meg. Den hjelper meg faktisk gjennom tunge dager, samtidig som tatueringen. Den tok jeg av andre personlige grunner, men ja, ringen er liksom det jeg aldri går hjemmefra uten. Jeg går aldri ta senga mi uten, liksom. Jeg sover med den, så det er jo noe jeg bryr meg veldig mye om.